Tack ska du ha. Och kära alla sammen. Det är ju stas för en statssekretär att få lov att snacka om regeringens satsning på specialisthälsotjänsten och på reform för framtidens sjukhus. Reform. Jag jobbar alltså med sammen med många andra att lage en ny nationell hälso- och sjukhusplan. Det handlar om att skapa patientens hälsotjänst där vi flyttar makt till patienterna. Där kvalitet och säkerhet är grundlaget och där vi sørger för att vi är rustade till att möta framtidens utmaningar. Arbetet är igång. Patientens hälsotjänst. Tänk om hvis patienten hade bestämt hur hälsotjänsten skulle varit organiserad så hade mycket varit annorlunda. Väntetid som inte är begrundat medicinsk är borta. Patienter slipper fortelle de samme tingene flere ganger, for informasjonen er jo der til de som trenger den. Patienten er med på viktige beslutninger om egen helse og forberedt når han kommer til sykehuset. Og pasienten er spurt om når det passer han å komme. Dette er noe av bakgrunnen for at vi mener at pasienter og pårørende skal medvirke i å forbedre tjenestene og kvaliteten på tjenestene ut fra deres perspektiv. Oslo Universitetssykehus har sammen med pasientene, til og med designere og gode fagfolk, utviklet et pasientforløp for brystkreft, der utredningen er i gang for det har gått en uke etter mottatt henvisning. Det går an. Og det er møtet mellom mennesker som er viktigst for pasienten når de vurderer kvaliteten. Og hvem, om ikke pasienter og pårørende, er best til å fortelle hvordan de har opplevd kvaliteten. Vi har hørt her før, at internasjonale og nasjonale undersøkelser av brukernes erfaringer med helsetjenesten i Norge sier at vi har mye å gjøre bedre. Mye på informasjon, mye med kommunikasjon med annet helsepersonell, og mye når det gjelder samarbeid mellom sykehus og kommuner. Og vi må jo spørre, hvordan legger vi til rette for at pasienter og fagfolk opplever at de møtes på like fot? For det heter seg, ingen beslutninger om meg som pasient, uten med meg. Det gjelder den enkelte pasient, men det skal også gjelde overordnet på systemnivå. Og faktisk så står det i pasientrettighetsloven. Nå er jo vi i helsetjenesten ikke alltid så flinke til å følge opp lover. Vi tar det litt etter hvert. Det er ikke sånn de er ment. Og det er jo pussig at vi som pasienter ikke har tilgang til hva som skrives om oss på det kanskje viktigste området i livet vårt. Kanskje er det slik at den største endringskraften i helsetjenesten er at pasienten får tilgang til journalen sin. Selvfølgelig slik at sikkerhet og personvern skal ivaretas, det har vi tatt mål av oss til å klare. Pasientens tilgang tror jeg er en forutsetning for likeverdighet. Oslo Universitetssykehus har gitt sine pasienter elektronisk tilgang til epikrisen. Universitetssykehuset Nord-Norge arbeider med å gi sine pasienter full journaltilgang, og kjernejournalen rulles ut, det har vi hørt før i dag. Og Erna Solberg fortalte om nettsiden til Universitetssykehuset Nord-Norge, mine behandlingsvalg, hvor pasienter kan gjøre ferdig sin del av forberedelsen før de møter spesialisten. Og jeg har møtt de som er ansvarlige for det, og prosjektleder sier at heldigvis er ideen smittsom, så hun er tilgjengelig for å kunne smitte fler. Og jeg spurte legen som var ansvarlig, hvorfor har dere fått det til, og hvorfor har du vært engasjert? Og så svarte han, det er jo fordi jeg er nyrelege. Og det måtte jeg tenke litt på. Og så er det klart at jeg skjønner at en nyrelege har ofte for sine pasienter følger hele pasientens livsløp. I mange sammenhenger, særlig hvis man blir avhengig av dialyse. Men jeg tror det må handle om å være lege. Disse tiltakene er spennende, og vi gleder oss til å følge opp hvordan det vil endre praksis. Det er ikke lett å sette pasienten i sentrum når ting bare er som de er, for de har vært sånn i all tid. Det er systemene og fagfolkene som hittil har definert hvordan tjenestene skal organiseres. Det skjer ikke alltid ut fra pasientens behov. Vi vet hva pasienten ønsker seg. Forutsigbarhet, kontinuitet, kvalitet, lite ventetid. Men vi klarer altså ikke å tilrettelegge godt nok, og vi skylder på systemene.
men det er vi som eier dem, ikke motsatt. Politikken dreier seg i retning av økt oppmerksomhet på kvalitet og pasientsikkerhet. Det skjer i land vi sammenligner oss med, og heldigvis også i Norge. For helsetjenesten er viktig for oss. Sikkerhet er viktig, og vi bruker mye penger på helse. Kvalitetsdata som publiseres i dag viser mange områder med store variasjoner i kvalitet mellom sykehusene. Sykehusene må arbeide med dette for å finne ut hva som er årsakene, og analysere egne resultater, sammenligne seg med andre, lære andre. Og på Hedmarken der jeg vokste opp, sier vi det beste i verden er sterkt. Det anbefaler jeg alle å gjøre. Vi legger vekt på to forhold. Vi skal styre mer på kvalitet. Alle helseforetak bruker jo kvalitet i egen styring, men på ulikt vis og i varierende grad. Og vi skal gjennom nasjonal helse- og sykehusplan samle de beste eksemplene, slik at vi kan stæle mer. Kreftstrategien skal bli kreftplan, og vi arbeider med å utvikle pakkeforløp for kreftpasienter. Det er vi i gang med, inspirert stært fra Danmark. De norske retningslinjene, guidelines, er grunnlaget. Sammen med pakkeforløpene vil de definere krav til innhold, og selvfølgelig forløp og kvalitet. Og så skal vi vektlegge pasientopplevd kvalitet. Vi vet at norsk helsevesen alltid skårer gjennomsnittlig eller bedre på medisinsk kvalitet. Det har vi hørt i dag også. Men internasjonalt skårer vi under middels. Liker vi å være under middels da? Det gjør vi vel ikke. På pasientopplevelse, kommunikasjon, samhandling og så videre. Og hvis vi vet at hvis vi bedrer disse tingene, disse myke parametrene, så gir det også positiv virkning på de tradisjonelle medisinske kvalitetsmålene. Og jeg er stolt av en statsminister som har forstått dette og åpnet denne konferansen på den måten. Det handler om åpenhet om kvalitet. Åpenhet om hva vi kan forvente oss av helsetjenesten. Befolkningen skal vite hva den offentlig finansierte helsetjenesten gjør, hvordan ressursene blir brukt, og hva slags resultater vi har. Medarbeiderne trenger den informasjonen for å forbedre seg. Pasientene trenger det for å gjøre egne valg. Og det er en verdi i seg selv å kunne gjøre egne valg. Slik skaper åpenhet tillit. Og det er kanskje det aller viktigste omdømmearbeidet vi gjør. Vi er opptatt av kvalitet og pasientsikkerhet, og vi skal ha åpenhet om resultat og risiko. Regjeringen har bestemt seg for å fremme en årlig stortingsmelding om kvalitet og pasientsikkerhet. For Stortinget har ikke drøftet status for kvalitet og sikkerhet i helsetjenesten tidligere. Riktig nok har mange enkeltsaker blitt belyst fra Stortingets talerstol, men ikke helheten. Forberedelsene er i gang, baserer oss på data fra pasient- og brukerombudene, Statens helsetilsyn, kunnskapssenter, og vi skal finne flere kilder også. Og det er altså sånn at det er Stortinget som skal bestemme i Norge. Vi ønsker at den overordnede politikken også på helsetjenesten skal drøftes og besluttes i Stortinget. Staten overtok ansvaret for spesialisthelsetjenesten og alle sykehusene for over 10 år siden. Det er ikke laget en samlet plan som gir nasjonal oversikt over om dette er rigget for å møte fremtidens behov. Det er planer der, for all del er ikke planløst, men det er ikke en samlet nasjonal plan. Og det er jo egentlig ganske rart. Stortinget som jo bevilger pengene som vi bruker, det går mange, bare her vi sitter nå, så går det millioner ut av hvert sekund. Stortinget bevilger penger til behandling, forskning, utdanning, bygninger, men har egentlig ikke oversikt over fremtidige behov og hva som er planlagt. Så ambisjonen er at Nasjonal helse- og sykehusplan skal tegne et bilde, summere de viktigste trendene, og deretter foreslå overordnede prinsipper for struktur og oppgavedeling i spesialisthelsetjenesten. Det skal ikke flytte de uunngåelige debattene i Norge knyttet til lokalisasjoner til Stortinget. Vi ønsker at Stortinget skal gjøre de overordnede føringene. Så de som ønsker at sitt sykehus skal omtales i helseplanen må tro om igjen. Så skal vi sørge for at når dette utfordringsbildet er på plass, så har vi tatt med oss den nye pasientrollen, det har vi hørt om i dag. Utviklingen i demografi og urbaniseringen, og vi vet altså per nå, så ser det ut som at innen 2030, og da kan dere regne ut hvor lenge det er til, så blir vi 1 million flere her i landet. 1 million flere her i landet. Det krever mye. Vi vet noe om epidemiologien,
Vi vet nå hvordan sykdomsmønstrene er. Men husk, det den medisinske og teknologiske utviklingen som den største endringsfaktoren i spesialisthelsetjenesten. Men vi har andre ting vi skal ta hensyn til også. Samferdsel, transport, kommunikasjon, veier, tunneler, broer binder Norge sammen på en helt annen måte enn før. Og akuttmottakene på hjul, på vingene og til og med på kjøl. Og det gir behov for ny kompetanse og nye systemer for kommunikasjon. Samhandlingsreformen krever sammenheng og felles utvikling mellom sykehus og kommune. Det var morsomt å høre Sundfjord før her. Det var så enkelt og genialt at det må jo bli en suksess. Og det handler altså om ledelse. På bakgrunn av dette skal vi vurdere hvordan vi tar vare på tilstrekkelig kapasitet og lager en fornuftig struktur på spesialisthelsetjenestene. Og når vi blir en million mer, og vi vet at de fleste flytter til pressområdene, så er det altså sånn at hovedstadsområdet venter en befolkningsvekst på 200 000 i den samme perioden. Hvis vi bare fortsetter som før, så må vi bygge flere lokalsykehus. Noen ønsker seg sikkert det, men kanskje man skulle tenke litt mer sunnfjordaktig og lokalmedisinske senter også i Oslo. Har vi ikke hatt vondt da. Å sikre beredskap og samfunnssikkerhet i landet er en stor utfordring. Vi har store reiseavstander. Det er veldig mye vær og klima i Norge. Og vi må ta alle disse diskusjonene, og vi skal ta det når vi har skaffet et fornuftig faktagrunnlag. Og hva er egentlig et sykehus? Jeg vil illustrere det med hvordan vi bruker ordet. Finnmarkssykehuset, det er hele spesialisthelsetjenesten i Finnmark. Sykehusene i Hammerfest og Kirkenes, de heter klinikker. På sykestuget i Ål er det avansert spesialisthelsetjeneste, vel så avansert som mange andre steder som har sykehus, i hvert fall på skiltet på veggen. Og i Askim, det er hjemfylket mitt, er det igjen liv i det gamle sykehuset, men det heter Lokalmedisinsk kompetansesenter. Styrelederen er i rommet her. De lokalmedisinske sentrene som vokser frem over hele landet er viktige når vi nå da har det også som en premiss, når vi tenker på morgendagens spesialisthelsetjeneste. Og de er ulikt organisert, de er ulikt faglig fundert, og de har ulike økonomiske rammer. Denne planen også drøfter struktur og kapasitet, men det handler om kompetanse i stor grad. Vi vet at pasientene i dag, og ikke minst i fremtiden, vil ha store, komplekse behov som krever ny kompetanse, nye arbeidsmåter. Vi krever også utvikling av helsetjenestene med personell som da har kompetanser som passer. Dette må vi gjøre klokt. Og vi må begynne å snakke mer om små piloter, om oppgaveglidning. Vi må gjøre kanskje større revurderinger om hvem som gjør hvilke oppgaver. Det gjør de i andre land. Sykepleiere kan avlaste leger, radiografer, radiologer, bioingeniører, patologer og så videre. Helsesekretærer kan mer enn å skrive. I Sykehuset Østfold er det en ny yrkesgruppe som heter servicemedarbeidere. De avlaster pleiepersonalet med logistikk og oppgaver som du ikke bør være helseperson for å gjøre. Du behøver jo ikke være sykepleier for å bestille varer på lagret. Jeg pleier å si at helsepersonell i Norge må brukes på retta og vranga. Vi kommer ikke til å få nok av dem, og vi kan ikke bemanne oss ut av utfordringene. Vi må jobbe lurere. Grunnlaget for hvordan vi har rigget oss for utdanning, både for grunnutdanning og videreutdanning, må vi nok også se på. Og hvordan skal legespesialister utdannes i fremtiden? Helsedirektoratet har snart et nytt forslag klart, og en større del av spesialisering for leger bør være felles. Pasienter lider ikke av en og en sykdom lenger, så spesialitetene passer ikke. De lider av mange sykdommer. Sykehusene er forskjellige og har forskjellige behov, og vi må revurdere utdanningen. Vi skal også se på og har startet forsøk med at avtalespesialister kan ha med seg leger i spesialisering i utdanningsløpet. Og det må vi kanskje gjøre for andre områder enn også leger. Vi ser at kompetanse, kostnader og kvalitet kan trekke i en sentraliserende retning. Men trygghet, beredskap, bosetning kan trekke i en desentraliserende retning. Vi kan ikke beholde den tidligere sykehusstrukturen. Vi vet at de siste 100 årene har vi bygd sykehus parallelt med industrialiseringen. Det kom en fabrikk, og så kom det et sykehus. Nå er det ikke sikkert fabrikken er der lenger, men sykehuset er der. Men det kan hende vi må tenke helt nytt for fremtiden.
Mange kjenner igjen arbeidet med hvordan fødselsmeldingen ble skapt. Den vedtatt I Stortinget og beskriver hvordan fødene skal tas imot I jordmorstyrte fødeenheter, hvordan man håndterer normale fødsler, og hvordan man tar imot fødene med risiko, som krever både eget kompetanse og utstyr. Hvis vi kan bruke den samme modellen for å tenke på hvordan ulike deler av sykehus skal rigges, så kan vi kanskje lettere løse utfordringene sammen. Dette inkluderer også de prehospitale tjenestene, hvordan vi samvirker med primærhelsetjenesten, og hvordan vi får hele akuttkjeden til å virke, fra hjemmet til pasienten, via ambulanse og legevakt, inn I akuttmottakene og inn I sykehusene. Den faglige utviklingen gjør jo at det mulig å gjøre diagnostikk og behandling I ambulansen og hjemme hos folk, og det gjør at vi også ser på den biten I helseplansammenhengen. Dette kanskje noe av nøkkelen for å kunne etablere en mer fleksibel sykehusstruktur enn vi har I dag, sånn at vi sikrer tryggheten. Alt I alt, vi må arbeide bedre sammen I et dynamisk og sammenhengende nettverk for å løse oppgavene. Vi behøver ikke være alene her I landet. Og hvordan jobber vi nå med denne planen? Første fasen å finne ut hvordan behovene på kort og lengre sikt. Utfordringsbildet, trender, mål, prinsipper for struktur og oppgavedeling. Parallelt så har helsedepartementet begynt å besøke alle landets helseforetak. Vi må høre hvor trykker skoen. Vi vet at den trykker I hvert fall mellom ønsket om en desentralisert helsetjeneste og behov for å opprettholde tilstrekkelig faglig kvalitet. Vi må ta den diskusjonen. Men vi må sikre at vi har omtrent samme forståelse av status og hvilke utfordringer vi står I. Helsedepartementet begynte på besøksrunden sin I Helse Nord. Jeg var med til Finnmark og Finnmarkssykehuset. Spennende, interessant og vakkert. Det hverken snør eller noe annet I Finnmark. Det blåser nesten ikke heller. Helse Nord hadde I hvert fall to målsettinger å fortelle statssekretæren om hvor stort Finnmark. Og hvor fleksible fagfolkene I Finnmark. De klarte begge deler. Vi har etablert tre ekspertgrupper som følger arbeidet. Og nytt av I dag at det ligger en liten lenke på nettsiden vår om hvem som skal være med I de gruppene. Vi har etablert tre ekspertgrupper. Dere har sett lederen av den ene på talerstolen før I dag, som har gitt oss en nytt begrep, forebygging med å. Det Bjørnar Algott som leder ekspertgruppen av brukere og pårørende. Og vi har en ekspertgruppe av arbeidsgiver- og arbeidstakerorganisasjoner, og vi har tatt med oss KS. Tror det viktig at de med oss. Og vi har en ekspertgruppe av forskere, sykehusledere, fagfolk og en rekke andre fagpersoner som vi har plukket. De skal møtes tre ganger underveis. De skal gi oss råd, og vi håper at de kan samle oss til neste vår og gi oss et samlet råd. Dette jo ikke I stedet for dialog. Det I tillegg til dialog. Vi inviterer folk til å komme til oss, og folk hender at folk inviterer seg til oss, og vi tar imot så mange vi kan. For dialog og diskusjon viktig I dette arbeidet, og vi ikke redd for det. Vi får ofte spørsmål om hvorfor vi ikke stopper alle endringsprosesser nå. Kan vi ikke bare vente til denne helseplanen ferdig, for da jo alle svarene ferdig? Nei. Det går ikke an å stoppe utviklingen I spesialisthelsetjenesten. Både den medisinske utviklingen og pasientenes behov endrer seg fort. Hvis alle gode ideer, som vi blant annet har hørt noen av her, ikke skulle bli satt ut I livet fordi vi venter på et papir som skal komme I tykk og fin form om 2 eller 1,5 år, så blir det gærent. Enhver plan kommer til, uansett hvor flinke vi til å innebære usikkerhet, særlig hvis den går langt fram I tid. Men usikkerheten ingen grunn til å fortsette uten en nasjonal plan, og ingen grunn til å stoppe dagens utvikling. Tvert imot, usikkerhet gjør det enda viktigere å planlegge for fremtiden for å redusere risikoen. Helse- og sykehusplan handler om spesialisthelsetjenesten. Men den ser vi sammen med primærhelsetjenesten. Og vi skal brygge ut primærhelsetjenesten for å ivareta spesialisthelsetjenesten og omvendt. Psykisk helsevern og rus temaer I begge områdene, selvsagt. Når regjeringen også legger frem en ny folkehelsemelding, så vil de forebyggende helsefremmende aspektene også komme på plass. Kreftstrategien skal bli plan,
Arbeidet med pakkeforløp altså i gang. Opptrappingsplan for rehabiliteringsfeltet nødvendig for å få en helhetlig tilnærming på dette veldig krevende og stemoderlig behandlede området. Fritt behandlingsvalg skal supplere de ordinære spesialisthelsetjenestene, både de som gis i sykehus og de som gir institusjoner som har avtale med de regionale helseforetakene. Det meste skjer i 2015. Det blir et spennende år. Primærhelse og folkehelse på vårparten, og helse- og sykehusplanen kommer høsten 2015 til slutt. Kanskje jeg mener at det rosinen i pølsa? Det vet jeg ikke. Vi må bruke alle krefter i samspill og samhandling for å kunne gi pasienten et bedre og tryggere tilbud. Vi vil alltid være på vei. Planer er viktig når vi flytter på de fleste stenene i helsetjenesten, og hvis dere blir svimmel av alle de tingene som vi har tenkt å gjøre noe med, så er vi litt svimle selv også. Men planene skal gi oss oversikt og innsikt og grunnlag for gode overordnede prosesser og beslutninger. Vi flytter og vi flytter, og vi på vei. Takk for meg. Tusen takk.